Vi treffer, det er, og vi skal spille mot Sverige, Rio SS. Ok, hva drakt skal vi ha? Vi skal ha den Bart-drakten, og han skal ha den. Ok, formasjonen, han, nei, er det våres formasjon dette her? Det er våres, men nå skal vi se laget. Ok, se laget hans. Han gjør endringer. Ja. Nå kommer laget hans. Sånn. Og dette her er laget hans. Voldsomt bra startlag. 90-86 med 94-85. Ronaldo, Bale, Messi. Wow. Oi, der forsvant det. Ok. Ja, men da bare tar vi og filmer høydepunktene. Oi. Nå tror jeg det er et lite høydepunkt her. Han går igjennom. Tar han. Dribler. Og der skårer han. På en rekke tid. På 5 minutter og 54. 58 så står det 1-0 til Rio. Nei, hva er det for noe? Ok, ja. Neste høydepunkt. Et høydepunkt her. Skal vi se her. Klarer han? Klarer Kristoffer det? Uff. Han klarte det. Kanskje spille mot Randudel og homofon ut? Vi gjør ikke det. Ok, da bare tar vi. Høydepunkt! Offside! Oi. Jeg tror det er nytt høydepunkt til det andre. Neida. Kristoffer, jo, kanskje. Skal vi se her? Kom an. Hvor fytte i grisen han dribler kolossalt. Sjekk, da. What? Hæ? Straffe? Straffe? Han var dårlig. Hæ? Vet hva de sier, ja. Hva var... De klinger på hårene, da. Vi skal redde ham. Nå kommer straffen. Det! Navas. Oi. Skyt! Kom an, nå er det høydepunkt sikkert. Ta han nå! Ta han! Hæ? Hæ? Hva tror han på pause? Rage quit. Bytte på flere. Ja. Bruker ikke så langt det på vei. Han rage quitter. Ja, men kan du ha så mye futtere du bare vil? Koster ikke penger? Det koster penger. Men du får gratis pakke, vet du. Og da fikk jeg futtere i pakken. Ja. Null seier. Hei. Jeg har en på en måte. Det betyr en seier. Yes. Hva koster det da? Takk for oss. Ikke glem å like og abonner. Snakkes med en helt ny video. Nei, må jo være flere futtere kamper. Har vi? Ja. Det er 4 kamper. Det er det. Ok, nå må vi velte å skifte navn på serien. Foot draft pluss pack. Opening. Hashtag 1 og hashtag 2 også, ja. Nå kommer neste kamp i neste episode. Hvis vi får 2 likes. Ikke sånn Randulle så får trekke 3000. 2 likes. Så kommer det ny episode i morgen. Da spiller vi en ny kamp.